Velkommen til Stoner Vibes. Du, nå står vi her utenfor Gausdal Landhandleri, fordi vi skal jo bygge lanhyller. Ja. Og nå har vi vært inne på gaus.no, som Gausdal sin elektroniske landhandleri-sted. Ja. Og finne materiale for de kuleste lanhyllene som Og Sondre, hva vi havnet på? Hobbyplater og ja. Hobbyplater. Og det var jo ganske kult, fordi det jo helt tre, ikke sant? Og da det mye enklere å skru I det og alt mulig. Ja. Fordi spon. Og Sondre søler en monster, ikke sant? Så blir det jo løser seg opp, ikke sant? Så spon ikke så veldig bra egnet for det. Nei. Så nå skal vi inn og se på litt hobbyplater! Ja. Skal vi ta og gå rett til hobbyplaten, eller? Ja. For det tror jeg på baksiden der, faktisk. Ser du noen hobbyplater, eller sånn, Det ikke egentlig. Så der, ja. Sånn. Skal vi se, her det 240 ganger 500. Men hylla, hvor langt skulle den være? Ta og se på de tekniske tegningene. Vi har jo lagt tekniske tegninger og tegnet hele hylla I 3D. Så den 55 centimeter. Så den blir jo 5 centimeter for kort den da. Der har vi 62 centimeter dybde. For hylla skal jo da bli 55 centimeter. Så vi må skjære litt den her. Og den lett, eller? Nei, ganske lett. Ikke sant? Se her, vet du. Og da har du skikkelig... Sånn, og skru inn skruer her. Mange millimeter den tjukk av? 18 millimeter, ja. Nei, det der jo helt perfekt. Da skal vi ha 24 sånne plater. 24. Så det bare å lempe Sondre her. Sånn, for da må vi lage litt hyller og vegger og tak og alt mulig, ikke sant? Ja. Dere keen for å ta en liten sneak-titt eller, på hvordan hyllene blir sendes ut? Se de kule hyllene. Hæ? Du fornøyd? Ja. Ja. Ja, dritfornøyd. Dritfornøyd da. Der faktisk. Men da får vi med oss de platene. Skruer, Sondre. Vi må ha skruer. Og litt annet stasj. Se skruer. Her skruene. Der ja. Her ja. Skal vi se, nei, vi må vel ha en 40-50 millimeter, 4 millimeters bredde, yeah. Ja, 4,5 millimeters bredde, dette ser bra ut, ta en par sånne, det må vi holde, kjempebra, sånn skal vi se, så skal vi jo ha låsbare dører opp I hjørnet. Ja, se her da. Bra. Det jo sånn som vi putter I dørene for å åpne dørene med. Og så trenger vi noen magneter da, som sånn døra går opp til. Sånne hvite magneter, vet du. Det der eller? Der, ja. Sånne, vet du. Det blir kult for da Det en plate som vi monterer på selve døra, så den inn på veggen, så da klikker den inn. Bra, da har vi det. Og så trenger vi vel sånne her, da. Nei, ikke sånn, men vi trenger sånn låsbar greie. Den har vi her. Ja. Perfekt. Du, maling, Sondre. Vi må jo male de, det kan ikke være trehvit, ikke sant? Skal vi gå for dønn svart, eller skal vi ta en litt nyanse? Det må bli litt sånn her da. Ja, ikke sant? At det ikke helt dønn svart. Nei, men sånn en liten gråtone. Ja. Det tror jeg faktisk ganske smart, fordi hvis det helt svart, så ser man jo ikke kriker og kroker, ikke sant? Det litt nyanse, så vil man se at det litt forskjellige ting. Sånn som her, ikke sant? Man ser at det litt små detaljer. Ja, men da går vi for en anelse grå. Veldig svart. Men en sånn type, du ser jo forskjell.
nederste svart og den andre grå. Den grå? Mm-hmm. Perfekt. Fy fader, her hadde du en peiling. Hæ? Vi har fått nå alt vi trenger til å bygge de der landhyllene. Og her står jo fagkunnskap, pålitelighet og service siden 1938. Det ikke noe tvil om, altså. Men, hva skal man si da? Da vel bare å dra med og begynne å bygge, da? Ja. Yes. Mens du må trykke like, abonner. Så ses vi en helt annen gang. Ha det!